God morgen. I dag så er det torsdag 19. januar. Klokka er 6:05. Jeg har tidlig vært på jobb, og jeg tenkte å vlogge litt i dag. Jeg er ferdig 14:45, og etter jobb så tenkte jeg at vi skulle stikke i Bogstadveien en tur, fordi jeg vil kjøpe en gave til kjæresten. Vi har nemlig vært sammen i 2 år, nå på lørdag, og vi har ikke snakket noe om det. Så jeg er litt sånn, har jeg glemt det? Det er så vanskelig å kjøpe det. Så jeg prøver å finne noe som er koselig. Kanskje det er en minnebok, og så kan jeg printe ut et bilde eller noe. Men først skal jeg på jobb. Da er jeg ferdig på jobb. Klokka er 14:45. Jeg har ikke grublet dritt, egentlig, på hva jeg skal kjøpe til land. Men jeg tenkte at jeg kanskje skal i hvert fall bestille restaurant, at jeg kan spise ute et sted. Jeg sa til han i går da, eller over, bare sånn, ja, hva skal du på lørdag da? Bare for å sjekke, han bare, nei, ikke noe. Jeg bare, nei, ok. Men jeg tenkte på den der fotoboka, og jeg lurer på om det blir litt for klisj, for å være ærlig. Altså, han er så vanskelig å kjøpe ting til. Han er ikke en smykkeperson. Han er sånn der, som liker sånn gamle vintage-gensere, som tar 4 måneder å få i posten. Og så liker han spesiell musikk, sånn gammel, klassisk, fransk musikk, liksom. LP-plater. Og det er jo ikke hvilke som helst LP-plater heller. Det skal liksom være Edith Piaf eller Billie Holiday, liksom. You get the drill. Og han er så liksom selektiv på liksom sko, jakke, så jeg følte jeg kan kjøpe noe av det heller. Vintertøy, ikke noe vits. Det skriker ikke heller romantisk heller. Gratulerer med torsdagen, her har du 0 genser. Ok, så nå har jeg bare kjøpt noen greier på Tiger of Sweden, er det det heter. Og det er fordi at det er Valentine's Day snart, så har de jo masse sånne kjærlighetsgreier. Så jeg kjøpte det på sånn tull da. Så lurer jeg faktisk på om jeg bare må gå for et gavekort på en sånn vintagebutikk som han liker veldig godt. Nå er det kjedelig å bare kjøpe gavekort. Ok, så jeg skulle jo ha dratt i min egen Bogstadveien, for å si det sånn. Og så hele løkka. Nå har jeg bestilt kino til en sånn skrekkfilm. Og så har jeg bestilt restaurant. Stakk jeg innom en av hans favoritt vintagebutikker. Så oppi her, ja, så har jeg vært inn og søstrene i grenen, for de har så god drops der. Og så kjøpte jeg gavekort til han på den vintagebutikken. Men nå skal jeg kjøpe dagens middag på Mac-en. Jeg har også bestilt sånn rosmarin hårolje, som har kommet meg. Så jeg er litt sånn der, skal jeg først være med å spise, fordi da er maten litt varm, eller skal jeg risikere å stå litt i kø? Usikker. Det er fast i butikk da, og den butikken er litt ved meg, sånn at det burde jo, så jeg er ferdig, så kan jeg være slappere snarere. Nå vet du. Yes, min gud. Jeg fikk maten min på Mac-en med en gang, trikken hjem, kjørte med en gang jeg kom fram. Ingen kø på posten, og nå skal jeg inn døra hjemme og slappe av. Eller, faen, jeg må ned i boden og finne noen greier, for jeg driver og selger på Tice. Så jeg må ned i boden og finne fram noen klær, og så er det tid for å kunne vaske håret, fordi det skulle jeg jo egentlig gjøre i over i går, men så glemte jeg det. Så skulle jeg egentlig gjøre det i går, men da bestilte jeg jo disse håroljene, så da tenkte jeg, sist jeg bestilte de, så fikk jeg de dagen etterpå. Jeg har fått det dagen etterpå, så jeg tenkte, så da venter jeg til i morgen. Så jeg går med så greasy hair, så det er tid for dusj, men ikke tid for lang shaving. And I will explain you why soon. Hei, men jeg er fra før det da. Herregud. Jeg er så sliten. Jeg hadde veldig mye ansvar på jobb. Det er derfor jeg er veldig sliten i dag. Men det er gøy. Jeg synes det er gøy å få en utfordring. Jeg blir bare sånn, sier ja til alt og overarbeider og stresser skikkelig. Sånn at den eneste som føler på discomfort er meg selv. Mens alle andre bare, det er smooth for alle andre. Nå skal jeg bare kose meg. Spise drit. Og så skal jeg slappe av med en digg serie. Og så skal jeg finne det greiene på boden. Det fine med at kjæresten min jobber i cola er jo at han, Monster, er jo også i cola. Så jeg får jo litt. Dere som har vært en følger i mange år vet at jeg er en veldig stor fan av cola. Og her har ikke jeg riddet bort middagen fra i går, og her ligger det litt snus, og der ligger medisinene mine. Men for dere som har fulgt meg
en del år vet at jeg er veldig stor fan av cola, og jeg husker liksom den tiden hvor det var meetups og sånn, så fikk jeg alltid cola fra følgerne mine, husker jeg. Jeg synes det var så koselig. Og det virker som hele den der fasen der er over med liksom meetups og... Ja. YouTube-Norge dør, dere! Hva skjer? TikTok skjer, det er det som skjer. Men sånn er det. Generasjonen er gammel. Nå skal jeg spise, nå skal jeg se serien. Nå er jeg bare å spise. Det var så det ingen man ga. Men de vingene var ekstremt tørre. Mackeren, step up your game. Nå skal jeg slappe av litt, og så må jeg ta den oljen i håret. Eller jeg burde egentlig ta den oljen i håret nå, men jeg slapper av i en halvtime. Da har det gått, ikke en halvtime, det har gått 1,5. Jeg kjøpte et serum for, eller olje, hårolje, for et par måneder siden. Den her, Hair Oil, er sånn all over TikTok. Og så gikk jeg tom i jula. Før jul gikk jeg tom. Og så har det vært utsolgt, altså overalt. Så jeg bestilte 5 stykker. Så nå har jeg en stund. For sånn 4 måneder siden, så begynte jeg å... miste hår, og det er vel egentlig noe jeg fremdeles holder på med. Jeg var usikker på om det hadde noe med stoffskiftet mitt å gjøre, eller om det var D-vitaminmangel, eller om det var den første ADHD-medisinen som jeg prøvde, som var da Ritalin. Fordi Ritalin, det kan være et symptom eller en bivirkning, man kan miste hår. Det er nok ikke så mange som gjør det, men jeg gjorde det. Eller om det var D-vitaminmangel, eller hva det var, fordi jeg hadde litt D-vitaminmangel. Men etter det, i sånn 3-4 måneder, så har jeg altså aldri behandlet håret mitt bedre. Jeg har aldri giddet å bruke tid på å kure, og på å bruke dyre balsamer, og sant, alt det her. Fordi at håret mitt har alltid vært, altså det har ikke vært jævlig sunt, men det har vokst veldig langt, fort. Det har vært tjukt, uansett. På en måte, uansett hvor mye jeg bleiket det, så det har vært slitt, men det kunne ha vært veldig mye mer slitt da, enn det har vært. Men, når man blir eldre, så forbrenningen blir dårligere, håret blir dårligere, negler blir dårligere, hud blir dårligere. Og jeg bare har begynt å innse at jeg er faktisk snart 30 år, og da forandrer ting seg. Så jeg har i hvert fall fått ut fingeren og begynt å ta vare på meg selv, både hud og hår. Jeg rakk jo bare å bruke en sånn rosemary oil før den ble tom, sånn at jeg vet ikke om det er den her, eller om det er Olaplex-greiene, for jeg har jo altså nesten alle Olaplex, hele serien nesten. Så jeg vet ikke hva det er som gjør at, ja, nå ser det jo ikke sunt ut, men det er jo fordi at jeg ikke har hatt så mye produkter i den siste uka. Men jeg mener i hvert fall at håret vokser kanskje litt fortere enn det har gjort. Så det er kanskje ikke så markant forskjell helt enda. Men jeg tror det tar noen måneder før man merker sånne forskjeller. Så det jeg pleier å gjøre er å bare bruke den her. Ha det her i håret. Jeg bruker overdrevent mye, jeg vet det. Men jeg er sånn når det kommer til hudprodukter og altså en sånn her Olaplex nummer 3. Så en sånn her, den er sikkert tom etter 7 ganger. Så det blir jo fryktelig dyrt. Bare den her i seg selv koster jo, er det den som koster 269 eller noe sånt. Så jeg bruker Olaplex nummer 3, og så bruker jeg nummer 8, nummer 6, nummer 5 og nummer 7. Og så bruker jeg, jeg vet ikke om dere ser den, men den Kerastase-sjampoen som heter Densifique, som er for hair loss. Pluss det her. Sånn at jeg føler på en måte at ja, jeg mister kanskje hår. Men det håret som er igjen, det har det veldig bra. Og så har jeg kjøpt den her, fordi at den er mer gentle på håret. Av å sette i gang blodsirkulasjonen, sånn at liksom produktet trekker seg til mye bedre. Og jeg skal også kjøpe silkeputetrekk, for det gir minst friksjon mot håret, sånn at håret ikke blir så fort slitt. Da har jeg det cirka hele hodebunnen, håper jeg. Og så er det sånn det viktigste stedet hvor jeg har den her. Oljen er rundt her. Her vil jeg på en måte ha fyldigst hår da. Åh, håret mitt bare yes! Denne oljen har jeg savnet. Søler overalt her. Så tar jeg den ut i tuppen og sånn her. Der, bare den lille jeg gikk gjennom nå. Og jeg vet det er vanlig å miste hår når man liksom driver mye med det, men man merker jo forskjell om man plutselig mister mer hår. Jeg skal ta av alt håret på den børsten her. Dette er fra dag tidlig. Nei, jeg børsta håret mitt nå faktisk. Og så skal jeg børste håret mitt nå, skal dere få se. Det er en ekstra ille når jeg dusjer.
Det ser ikke så mye ut, men det er det altså. Og så skal det her få lov til å virke. Hadde jeg hatt bedre tid, så hadde jeg latt det sitte i håret i sånn 5-6 timer. Men klokka er 7 nå, og jeg skal også ha i Olaplex nummer 3. Den skal også sitte i par timer. Klokka er 7 nå, så hvis jeg sitter med den her til 10 eller noe sånt, så dusjer jeg det ut, vasker litt med shampoo, sånn at håret blir litt rent, men ikke helt rent. Og så tar jeg Olaplex nummer 3. Da har jeg den til 11:30, og så tar jeg resten da, kanskje. Hvorfor kommer det ikke tydelig fram på kamera hvor mye hår det egentlig er som faller av? Men det er bare nå, liksom. Ja, det ligger jo masse hår på gulvet her også. For det detter jo fra børsten, eller fra hodet mitt. Ok, men da ses vi når jeg skal vaske det her. Nå har det gått sånn 2-3 timer. Så nå tenkte jeg å dusje ut den oljen. Skiller håret først, og så har jeg i rikelig amount med shampoo. Og ser det forsiktig inn. Den Olaplex nummer 3, den skal jo egentlig i skittent hår. Så jeg prøver ikke å vaske håret litt for mye. Dere ser forresten bare halve skjermen, fordi det er en sånn hylle her som står oppi. Jeg vet ikke om Olaplexen fungerer like bra når håret er helt rent, så jeg prøver liksom ikke å vaske håret for mye da. Og så vet jeg at man egentlig ikke skal gjøre det her, men jeg gjør det veldig, veldig forsiktig. Og det er å børste gjennom håret veldig, veldig, veldig forsiktig og rolig. Jeg bruker god tid på egentlig bare fordele hårstråene mine. Fordi at når jeg skal ha i da denne kuren, så vil jeg ha den i hele håret. Og så tar jo jeg altså så mye av den her. Folk kommer til å si sånn, det er ikke noe vits. Og så tar jeg det oppi her og jeg. Og jeg får ikke mer, eller fortere fett hår av det. Fett hår er fra før, ja, holdt jeg på å si. Men greier at jeg ligger mye på magen. Jeg har veldig mange brekte babyhår, og jeg merker at jo mer jeg har brukt Olaplex så mye, eller den 3-eren og 8-eren som jeg skal bruke etterpå, jeg har brukt den så mye fremme her, at jeg har så mye sånn, altså nå våkner og ser at det vokser ut håret liksom, fordi at håret mitt er så sterkt at ikke det brekker like fort lenger da. Det er vel den eneste positive effekten med at jeg mister hår, er at da er det mindre hår å ha produkt, bare produkt i. Og så tar børsten min igjen for å fordele, og nå er det jo mye lettere å gli gjennom håret. Nå er jo håret mye glattere, så glir børsten gjennom. Og her er det en ny dose med misting av hår, og den amounten her har jeg mistet i, det begynte i helt i starten av oktober, hvis ikke i september. Så nå får jeg ikke noe lyst til å dusje til slutt, liksom. Jeg merker jo at håret mitt blir tynnere. Så, når jeg har kommet ut av dusjen, så har jeg, altså de dørene her, det er sånn der, de heller, og så da døra her, selve bad. Og så har vi selve baderomsdøra. Det er så ofte at jeg sitter på do, og så må jeg bare sparke igjen døra, og jeg blir så irritert. Egentlig så kan jeg jo bare lokke den, ikke sant? Men det er ikke alltid man husker å lokke den. Det er noe man bare gjør sånn der, ikke sant? Og jeg pleier ikke å lokke døra når jeg går på do hjemme. Så skjer jo det der. Og hvis du liksom er støkk da, og må bæsje liksom, så kan du ikke bare reise deg opp. Og det her fant jeg også i dusjen nå. Så her har vi litt til hår. I hvert fall, hvor var vi? Etter jeg er ute av dusjen, så skal Olaplex nummer 3 virke i håret i noen timer. Egentlig pleier jeg å ha det i over natta, men jeg jobber jo fulltid i barnehagen nå, i en liten periode, så da kan jeg ikke gjøre det, for da må jeg gjøre det bare helgene, og det blir for lite. Så, jeg har kjøpt, hva heter det stoffet her? Det er sånn mikrofiber, fordi det er veldig, veldig skånsomt mot håret, veldig bra for håret. Så sånn håndklærne, det er ikke bra for håret. Så jeg pleier å, jeg har kjøpt disse på normal, de er dritkule. Finner en sånn hempe her, fester den bak her i en knapp. Ta-da! Klokka er nesten 2 timer siden sist, og jeg bare, oi faen, jeg må jo få sendt den tøyspakka før klokka 23, sånn at hvis den skal bli sendt i morgen med helt hjem, så må jeg liksom få sendt den før klokka 23, og nå er den 23:30, den er 10:30, så heldigvis, eller jeg har ikke funnet det jeg skal selge, så heldigvis går heisen helt ned. Nei, stopp. Så slipper jeg møte på noen, men det var det her. Genialt. En annen ting som er ganske genialt. AirTag. Til alle mine glemsomme ADHD-ers, skaff dere en AirTag. Jeg fikk den av kjæresten min til bursdaggave for sånn 2 år siden. 1 år siden. Den har fremdeles batteri. Den varer lenge. Jeg mister aldri nøklene mine, og jeg får sånn varsling hvis jeg drar fra dem. Hallo, når du
glemt nøklene dine. Og så sånn tracking på hvor de er. Så spørs da dere om jeg finner det jeg skal selge. Jeg har ikke på meg en trusse. Men det er jo fordi jeg skal inn igjen i dusjen, og jeg gidder ikke å ha på meg en ren truse. Jeg gidder ikke waste en ren truse. Men det er ikke bra da. Det er uhygienisk. Så her står veldig mye av det jeg eier. Og inni her. Åh, er jeg heldig? Det er den her jeg skal selge. Men herregud, jeg skal jo. Eller jeg har lagt ut mer som jeg skal selge. Ikke sant? Som jeg skal ha ned i boden. Men det tar jeg jo ikke med nå. Fordi den oppgaven jeg skal gjøre nå, det var jo bare å hente den genseren. Sånn. Da vil jeg bare vise håret som datt av dusjrydde nummer to. Det var det første. Det er kanskje vanskelig å se som en sånn i forhold til hånda mi da. Så ser dere jo liksom. Så det er jo basically like mye som faller av hver gang. Litt hår her også, ja. Altså at jeg ikke er skalla enda, det skjønner jeg ikke. Det her, det er sykt sett sveien. Det er kanskje ikke for dere, men for meg, vet jeg. Det kan gjøre sånn. Er det noen som kan en bra måte å knyte sånn håndklopper? For at nå har jeg literally knytet det sånn her. Det er første gangen jeg prøver det nå. Fordi å ha det vanlig sånn nede der, det går ikke. Jeg har ikke pupper som kan holde den oppe, som er blup ned. Og my anger issues could never. Jeg blir altså så irritert. Så det jeg gjorde når jeg gikk inn i dusjen, var å sjamponere. Og da lot jeg den sjampoen sitte i et par minutter. Siden dens jobb er jo liksom å fucking vekke hårsekkene mine som ligger og sover. Hva er det dere gjør? Kom dere på jobb! Fordi at alt det her er Olaplex-hysteriet. Det gjør jo ingenting med at håret vokser fortere. Det eneste Olaplex gjør er jo å bygge opp håret og gjøre det sterkt. Sånn som jeg sa i stad, at jeg har ikke så mye hår igjen, men jeg har et sterkt. Eller et hår som begynner å bli sterkt da. Så sånn som den sjampoen der, og rosmarinoljen, det er liksom det som er med på en måte sette i gang prosessen. Ja, så det jeg gjorde var at jeg tok kerastasen, sto i varje i noen minutter, skylte ut det. Eller først skylte jeg ut Olaplex nummer 3, så vasket jeg håret to ganger med kerastasen. Så puttet jeg i Olaplex nummer 8, lot den virke i timen mens jeg var i dusjen. Det er så jævlig liten varmtvannstank her, så hvis jeg dusjer i 10 minutter, så er det ikke mer varmtvann, så jeg må liksom stå og fryse litt og sånn, det er irriterende. Og så etter det så pleier jeg å ta i balsamen, altså nummer 5. Men altså for veldig damaged hair er det anbefalt. Og jeg har ikke veldig damaged hair lenger, men jeg liker jo å gi håret mitt så mye som mulig. Hater å være dame og må stå sånn her på internett, kanskje jeg bare kunne. Men det er en helt annen diskusjon. Men jeg dreit i den nummer 5, fordi jeg gidder ikke bruke tid på det. Nå er det tid for nummer 6 og nummer 7. Dette er en leave-in, egentlig sånn style-greie, som jeg ofte bruker på morgenen, bare for å liksom freshe til håret litt. Men det er jo også et Olaplex-produkt, så det er veldig bra greier i den. Og nummer 7, det samme med det. Det som er forskjellen på olje og krem, er at kremen beskytter inni hårstråene, mens oljen, den er veldig bra sånn hvis du er altså den beskytter håret utenifra. Sånn spesielt på vinteren, sånn er det veldig fint med. Og så er det varmebeskyttende i den her, om jeg ikke husker feil. I'm gonna love you like no one could. Skal lage en kjærlighetssang til håret mitt. Kanskje jeg vekker opp de jævla hårsekkene snart. Og den her nummer 6 kan du bruke hver dag. Jeg har hvertfall tatt rensen min in my face, som er sånn jeg har begynt med et nytt hudpleiemerke. Eller jeg blander det med det andre hudpleiemerket. Men det er fra samme nettside, så de kan blandes. Dette er pudderens. Det er veldig kult. Alle hudpleiene jeg bruker er koreansk, og jeg er sånn der, hvorfor har jeg ikke brukt koreansk hudpleie før? Så her, det var huden min for cirka et år siden. Dette er huden min for et par uker siden. Girl, ser ut som et helt annet menneske, ikke sant? Åh, jeg bobler så mye. Ja. Og så har jeg mensen. Siste dagen min i dag. Åh, så drittlei. Jeg kan jo bare gå og kle på meg, liksom. Jeg gjør det, jeg blir så irritert. I hvert fall da, hvis dere er gira på å prøve ut min hudpleiepakke, hvis dere har ish lignende hud som meg, så har jeg en produktpakke som er klar. Det er prosenter på den, jeg tror det er sånn ish 20% på den akkurat nå. Eller det er vel sånn 10% på den nå, men med koden min så får dere ekstra 10% på den pakka. Det er produkter som er ekstremt drøye i bruk, og dere kan også lese alle anmeldelsene de har fått på siden. Det er veldig, veldig mange fornøyde kunder. Og det var en av
grunnene til at jeg valgte å takke ja til samarbeidet. Dere som har fulgt meg en stund vet... Føler jeg sier det hele tiden. Dere som har fulgt meg en stund, men jeg har noe å referere til. Men til dere som har fulgt meg en stund, vet at jeg har hatt problemhud siden jeg var tenåring. Tro meg, jeg har testet ut mye greier. Og har valgt å takke nei videre, fordi at det har ikke gitt meg noen ting. Så det er en grunn til at jeg velger å dele disse koreanske produktene. Det er første gang jeg prøver koreansk hudpleie. Er det noe koreanerne kan virkelig lage hudpleie? Hvis dere går inn på produktpakka, så kan dere også lese om serumskapslene som jeg bruker. Jeg bruker egentlig sånne peeling pads også på kvelden. Men jeg pleier å glemme det, sånn som nå. Jeg dro jo på en hudscan hos en laserklinikk i 2019, fordi jeg hadde lyst til å ta laser på de dype armene mine. Fordi på de dype armene så er det hudpleie, kan ikke fikse det liksom. Og så, av en eller annen grunn, så utsatte jeg det da. Men så ville jeg prøve på nytt igjen, nå, eller i slutten av 2022. Og da jeg kom tilbake da, og tok samme hudscan, da hadde jeg jo brukt disse produktene her i noen måneder. Og huden min hadde hatt de forandringene, liksom. Hun klinikksykepleieren, som da skulle ta sånn laser på meg og sånn, hun bare sånn, huden din har fått en helt annen struktur, finere linjer i fjeset. What? Jeg har stått for lenge på badet, ut fra dusjen. Og har fått mensenblod på foten. Nei. Jeg som er helt ren. Fuck! Ja, ja. Da får jeg vel... Da får jeg vel maske litt, da. Altså, jeg er så worried. Fordi for et år siden så begynte jeg å miste litt følelse ytterst på tåa her. Og nå har jeg nesten ingen følelse i det hele tatt. Og venninnen min bare, jeg har googlet for deg siden du synes det er skummelt. Det er bare nervefeil, helt vanlig. Og jeg bare, ah, ok. Så skulle jeg helt random til legen. For noen måneder siden så sa jeg det til henne. Jeg bare, ja, men det er jo vanlig. Hun bare, nei, det er ikke vanlig. Men så sjekket vi det jo ikke videre opp. Så hadde det vært livsfarlig, så hadde hun jo sjekket det opp, ikke sant? Ikke sant? Jeg skal på jobb i morgen. Klokka er 23.57. Jeg har tidlig vakt. Jeg skal opp klokka 6. Men i hvert fall, jeg tenker at jeg skal legge meg nå. Klokka er 23.57. Det siste jeg har lyst til å si før jeg legger meg, er at jeg har lyst til å anbefale dere et veldig interessant produkt, som jeg er veldig positivt overrasket over. Jeg hadde egentlig ikke veldig troa, men jeg filmet når jeg fikk produktene, og prøvde det på første gang. Det var ikke så lett. Hello, my darlings! Ok, så den her skal jeg teste nå i 12 uker fremover. Fordi det er etter 12 uker man skal merke betydelig forskjell. Så i dag så er det jo 27. oktober. Så i januar. Oh my god, få med solbriller. Må man ha på de. Sånn her ser det i hvert fall ut oppi. Ivy Family. Dette er veldig, veldig kult. Jeg har jo prøvd, ikke laser, men jeg har prøvd epilator før. Oh, fy faen, aldri igjen. Må jeg lade denne først. Ok, jeg er sånn der driter i bruksanvisninger. Åh, den her var så stilren. Det ser ut som en romskip. Enheten bruker den internasjonale IPL-teknologien som direkte bestråler huden med en intens pulserende lys for å produsere fotobiokjemieffekten. Wow! På den ene siden kan kollagenfibren og den elastiske fibren i huden regenereres, som gjenoppretter hudens elastitet, forbedrer ansiktets mikrosirkulasjon og eliminerer eller lysende rynker. Ansiktet kan man bruke den i fjes også. Ikke bruk rundt øynene. Beskyttelsesbriller beskytter brukeren. Ok, men vet du hva jeg gjør? Jeg setter den her til lading, og så gjør vi dette her i morgen. I'll be back. Da er det et par dager senere. Jeg har fått grodd ut litt hår, skjeva leggene i overgård. Og nå er det noen sånne småstubber, for det sto det at det skulle være. Ikke bruk for følgende kroppsdeler eller følgende situasjoner. Øyeeple. Det er så kjedelig å lese alt det her, men det er jo viktig, så jeg må. For det står jo, selv om lys ikke vil påvirke øynene dine direkte, kan høyfrekvente blinkende lys påvirke synet ditt. Så det er sånn, dere kan jo bare se på. Ja, hvis håret ditt er lengre enn 1 mm, vennligst barber det først. Hvis det overflødige håret absorberer varme på hudens overflate, kan det føre til rødhet og hevelse. Det brente håret vil også lage en vond lukt. Men det som er veldig kult med den her, hvis jeg husker det riktig, er at den har en sånn kjølemekanisme, og er den eneste i Norge som har den, som gjør at apparatet vil ikke bli så varmt da. Og det liker vi jo. Ok, sett inn adapteren. Den er i. Jeg har på brillene. Livredd for synet mitt.
Er det noe jeg ikke vil miste, så er det synet mitt. Oh yes! Hold inne på knappen i 2 sekunder for å skru av og på. Oi, og her står det 9999. Trykk raskt på knappen for å øke nivået 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Herregud, tør ikke, jeg er livredd. Etter oppstart av enheten er ikke Ice Shield-funksjonen aktivert. Frysepunkt-ikonet på skjermen vises derfor ikke. Trykk kort på kjøleknappen for å slå kjøling av og på. Da vises frysepunkt-ikonet på skjermen når det er på. Ja, ok. Men jeg er redd, jeg er skikkelig redd. Hvorfor er det? Etter at du har slått på maskinen, trykk på lyspulsknappen så lenge hodet er nær huden. Hæ? Sånn inntil huden. Jeg skjønner ingenting. I don't get it! Kommer jo ikke noe blits her. Gjør jeg det riktig? Jeg tror ikke jeg gjør det riktig. Hvorfor blinker jeg? Ok, girl! Men altså, jeg tør ikke å se på. Jeg er redd for at det skal skade øynene. Men det er ikke noe vondt. Jeg kjenner ingenting, liksom. Men jeg er fremdeles redd for å se på denne. Så jeg bare... Jeg føler meg veldig kul, da. 2 ulike lysmodus. Konstant modus. For store områder som armer og bein, plasser lysportalen på området som skal behandles. På dette tidspunktet vil sensoren lyse og indikere at lampehodet er i full kontakt med huden. Hold inne blitzknappen for å... Men jeg vet ikke hva som er blitz... Blitzen sender ut lys ved bestemte intervaller. Prøv å holde enheten i bevegelse og dra den frem og tilbake over området der hårfjerningen trengs. Tips: bevegelseshastigheten på huden må justeres etter blitzhastigheten for å gi mest mulig jevn dekning. Ok, så da skal jeg bare holde den inne, da. Men nå har jeg jo gjort litt her, da. Oi, her er det glatt. Ok. Men det gjør ikke noe vondt. Jeg kjenner ingenting. Det er bare lys, liksom. Jeg kjenner ingenting. Så ja, her sitter jeg da i januar 2023. Og har nå... Det har gått 12 uker. 12. Og jeg har, tror jeg, glemt et par ganger. Jeg hadde egentlig ikke troa helt i starten. Først da jeg mottok produktet. Eller jeg er sånn... Jeg vet ikke om jeg... Jo, jeg hadde troa, men eller jeg var skeptisk. Og så de 4-5 første ukene, så var det sånn... Nye, merker egentlig ikke sånn kjempeforskjell. Og så begynte jeg å bli sånn... Ok, ja, det har kanskje gått noen dager. Altså flere dager. Fordi jeg pleier å få stubber på leggen dagen etterpå. Typ 24 timer etterpå, så har jeg stubber igjen. Men så plutselig så var det sånn, var det 24 timer, eller var det 48 timer? Og så var det sånn, ja, det var kanskje et døgn. Og så begynte jeg sånn, nei, det er sikkert placebo. Og jo mer jeg brukte den, jo mer var jeg sånn, fy faen, det funker. Jeg synes det er veldig gøy. Og den der nedkjølingsgreia er dritgenial, fordi jeg kan være veldig sensitiv til varme. Jeg synes det er ekkelt. Den sølvdingsen her, den er ganske sexy. Very sexy! Før jeg forteller mer, så vil jeg bare si at jeg har 20% på den. Med den koden her, så får du 20%. Jeg forhandlet opp prosenten. And that's because I care! Det er også 100% fornøyd-garanti. Du kan bruke den i 100 dager, og hvis du ikke er fornøyd etter 100 dager, så får du pengene tilbake. Det er veldig bra. Den har også 900.000 lysimpulser, som gjør at maskinen kan vare i 20 år! 20 år! Jeg kan ha denne maskinen til jeg er 50 år! God damn! Jeg er 50 år om 20 år. Det ble lei meg. Og så står det her at Ivy Skin G3, det er det modellen heter, kommer med 5 forskjellige lysimpulsnivåer, slik at du kan finne bølgelengde som passer deg best. Og så står det her at synlige resultater etter 3 behandlinger. Så nå trenger jeg bare å opprettholde, altså, for det kommer jo tilbake. Du dreper jo ikke hårsekkene, de bare sover litt, sånn som de gjør på toppen av hodet mitt. Som om jeg har brukt laseren her. Det er ikke det jeg har gjort. Men for å opprettholde at leggene er hårfrie, så trenger jeg bare å bruke den annen måned. En gang annen måned. Så sykt digg. Så sykt digg! Modellen G3, Ivy Skin G3, er også best i test. Just saying. Jeg kan lenke den nedenfor, så kan dere lese litt. Men det står også her at den er 100% smertefri. Og det kan jeg garantere. Den er 100% smertefri. Jeg kjenner ikke en dritt. Jeg kjenner ingenting. Får dere med de fete brillene her, noe som... Tåler laser. Men jeg legger meg. Nå har klokka blitt 10 over 12. Jeg kommer til å bruke en time på sånne. Helt sikkert. Hvis jeg bonsker et glass med vann. Å herregud, tror dere ikke hun, jenta på Thais, forresten ikke har svart meg. Så jeg fikk jo ikke sendt den jævla pakka da. Så jeg hadde slippt å dra ned i heisen i dag. Ja, ja. Jeg slapper det i morgen etter jobb. Da kan jeg bare dra hjem etter jobb. Og så håper vi at kjæresten min blir fornøyd med gavene. Men jeg er så redd for at han har glemt det. Fordi liksom, jeg blir litt skuffet hvis han har glemt det. Men jeg vil jo ikke...
komme med masse dyre gaver, og så har han glemt det, og så får han dårlig samvittighet. Da kan jeg kan jo begynne med å si sånn, gjør ingenting om du har glemt det, men jeg er veldig glad i sånne anniversaries, så gratulerer med torsdagen. Han får så fort dårlig samvittighet. Men jeg kan jo ikke levere tilbake ting. Men jeg legger meg. Nå har jeg pratet nok, herregud. Men jeg vet at dere har savnet av vloggene mine, selv om jeg bare babler og gjør kjedelige ting. Men så håper jeg at dere som liker det jeg legger ut, blir glad for en liten life update. God natt. Sjåast. Snakkes.